Da vi klare for en ny kveldsbibelskole, og i dag så er det siste seksjon med det som har med Jesu forsoningsverk å gjøre. Vi har hatt to bolker med det, både først i fjor, der vi hadde tre ganger, og nå to ganger denne høsten, der vi har sett på forskjellige ting som har med Jesu forsoningsverk gjør. Og der er det da selvfølgelig veldig mye å si, og sikkert mye mer enn det som jeg har sagt også, som du kan sagt, kunne si om det. Men vi har i hvert fall gjort et forsøk på å grave oss litt inn i det. For det er klart, det viktigste å vite er jo at Jesus døde for våre synder, og at han sto opp igjen på den tredje dag, og at han, hvis du tror på han, så blir du frelst. Det er jo det viktigste å vite. Og så er det jo et lass med andre ting som er også bra å vite. Men det viktigste er jo selvfølgelig da å vite at han er Guds sønn. Han dør for dine synder, og du kan bli frelst gjennom å tro på han. Det er liksom, da har du fått det med deg, så har du fått med deg det viktigste. Men så er det jo da masse i tillegg som vi har snakket om. Og det skal vi også snakke om i dag. Det vi har satt som titel i dag, det er «Oppstandelsen er seilet», eller «Godkjent stempelet», eller lignende. Da kan vi starte med, ja, kan du først si at du er hjertelig velkommen til helga. Da er det sånn at vi har seminar her. Vi starter på fredag, da får vi inn ni politikere fra forskjellige partier, og skal spørre dem ut og høre deres meninger, og så skal vi forkynne Guds ord til dem, til det som Gud har på sin agenda. Og så på lørdag så har vi tre seminarer på dagtid. Begynner klokken 10, slutter cirka 13:30. Også på kvelden så har vi et profetisk møte klokken 7:30. Så du er hjertelig velkommen til alle de, og på søndag så er det da vanlig gudstjeneste, men som da er en del av seminaret, det er klokken 18 på søndag. Så da er du hjertelig velkommen til alt det, og så skal vi starte med undervisningen. Og da, del 1, han avvæpnet maktene og myndighetene. Og da kan vi gå til Kolosserne 2 først. Kolosserne 2 og vers 13. Dere som var døde i deres overtredelser og uomskårne kjøtt, har han gjort levende sammen med ham, og han har tilgitt dere alle overtredelsene. Han slettet ut skyldbrevet som sto imot oss med bud, det som vitner imot oss. Han tok det bort ved at han naglet det til korset. Han avvæpnet maktene, eller han avvæpnet myndighetene og maktene, og vanæret dem offentlig da han triumferte over dem på korset. Og det er jo det som er på en måte grunnlaget, sant? Vi er, på grunn av det som Jesus gjorde på korset, så er vi, kan vi bli frelst. Han tok på seg vår skyld, han tok skyldbrevet, og han naglet det til korset. Han på en måte kjøpte oss fri, han var det eneste. Hvis du leser i åpenbaringen, så ser du denne bokrullen som ingen kunne åpne, unntatt en, nemlig lammet som var slaktet. Og Jesus var det lammet som ble slaktet for vår skyld. Han var det perfekte offeret, han var det fullkomne offeret, som gjorde at det skyldbrevet kunne han ta på seg. Og det står der sånn at når han henger der på korset i den 9. time, så roper han ut Eli, Eli, lama sabachthani, eller noe i den duren. Og det betyr, min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Og i det øyeblikket så er det fordi at skylden vår, synden vår er blitt lagt på han, og Gud kan ikke lenger ha samfunn med sin sønn på grunn av synden som er blitt lagt på han. Og der står han da som skyldofferet. Han er på en måte bildet på denne her bukken som under Yom Kippur så tok de fram to bukker, så skulle ypperstepresten legge hendene på den ene og på en måte på seg den hele folkets synd.
Og så skulle den ut i ødemarken, og så skulle han dø i ødemarken. Som et skyldoffer, syndebukk, sant? Det jo der vi har det ordet fra. Hvis du liksom tror at du blitt en syndebukk for et eller annet, så det fordi at du kanskje ligner på den bukken, eller et eller annet. Men poenget var, sant? De tok da en bukk. Ok, her har du all vår synd, så ut i ødemarken og dø. Det på en måte det Jesus gjør. Han får denne her skylden vår lagt på seg, og han skal betale prisen for det. Selvfølgelig så kunne ikke den bukken betale prisen for folkets synd, så det var bare midlertidig, så at de måtte gjøre dette gang på gang på gang på gang. Offre hver eneste dag, så offre de skyldoffer og diverse, sant? Fordi at de offre var ikke gode nok. De var ikke fullkomne. Gud var ikke fornøyd. Altså Gud hadde jo innstiftet denne ordningen, men allikevel så holdt det ikke. Inntil da at Jesus kommer som det fullkomne offeret. Og han blir da vår syndebukk, på en måte, som tar på seg vår skyld. Opp på korset, naglet til korset, skyldbrevet som gikk imot oss med bud, ble naglet til korset av han. Og det er jo fantastisk. Og så står det her, og i tillegg, hvis du leser dem i Jesaja 53, så står det at det ikke bare vår skyld ble lagt på han, men også vår sykdom. Alt ble lagt på han. All vår plage, all vår sykdom, all vår skyld og straff, det ble lagt på han. Så der henger han da som den her syndebukken som har tatt på seg dette for vår skyld. Og i tillegg så står det her, også avvepte han maktene og myndighetene, og han vanæret dem offentlig, i det han triumferte over dem på korset. Så altså, det var på korset at Jesus triumferte over maktene og myndighetene. Og da finnes det jo sånne lærer, altså, liksom, han ble dratt ned i helvete, og fienden liksom pinte han og greier. Jeg tror ikke en plass på, for her står det at han triumferte over dem på korset. Så da kan Keynes mene hva han vil. Det her står det at han triumferte over dem på korset. Han avvepnet maktene og myndighetene på korset. Sånn at og da tror at Jesus skulle bli pint i tre dager i helvete, er jo bare tøys. Han kom der og kom inn der som triumfator. Som den som hadde overvunnet fienden på korset. Ok, så det er jo en sånn sidespor. Men uansett, hvem er disse her maktene og myndighetene som det står om her? Og da kan vi gå da til, selvfølgelig til Efeserne 6. Efeserne 6 og vers 10. Til slutt, bli sterke i Herren i hans veldige kraft. Ta på dere Guds fulle rustning, så dere kan være i stand til å stå imot djevelens listige knep. For vår kamp er ikke mot kjøtt og blod, men mot maktene, mot myndighetene, mot verdens herskere i denne tidsalders mørke, mot ondskapens åndelige herskere i himmelrommet. Ok, her står det om både, altså, først og fremst står det her at vår kamp er ikke mot kjøtt og blod. Men så står det at det er mot maktene, mot myndighetene, mot verdens herskere i den tidsalders mørke. Og her, dette jo, kan jo fort se ut som om det faktisk er noen kjøtt og blod her. At det er noen herskere, noen makter og myndigheter. Men det sto at det var ikke mot kjøtt og blod. Sånn at disse her, selv om det er kanskje en person som sitter i denne herskerrollen, eller har denne myndigheten, så vil det finnes noe bak dette. Det finnes et system bak dette, som er den vi har kampen mot. Og hvis du kommer på lørdag, så vil du få høre, en av delene i seminaret handler om verdens ånd. Og da kan vi ikke snakke om Kong Nimrod, blant annet. Som du finner i første Mosebok. For i første Mosebok, eller Genesis, som betyr begynnelse,
så vil du se, der alt det som kommer i Guds ord, i sin embryotiske eller begynnende del, altså måten som alt som du senere finner i Guds ord, det finner den begynnelsen på i Genesis. I første Mosebok. Det der det starter. Der starter fiendskapet, der starter frelsesprosessen, der starter alt det som senere kommer ut i sin fullendelse på slutten. Så det lang, lang, lang rød tråd som går fra første Mosebok, kapittel 1, vers 1, og som slutter i åpenbaringen 22, og et eller annet vers, der det står «the end», eller det gjør det sikkert ikke, men poenget er, alt henger sammen. Og hva det som begynner der med kong Nimrod? Jo, det kommer inn noe som heter det babylonske systemet. Og det er ikke for ingenting at det fienden som blir drept, som blir utslettet en time før Jesus kommer igjen, Babylon, den store skjøge. Fordi at det den urfienden som har vært der hele tiden, som ligger der som et system i verden, et system som tenker som dens far, nemlig Satan. Og det skal vi da se på lørdag. Og hvordan vi ikke en del av dette. Vi ikke en del av verdens ånd. Og vi skal aldri operere som verdens gjør. Men denne her, dette her ligger bak disse her. Og det er grunnen til at vi har denne kampen som ikke er mot kjøtt og blod, men vi har mot maktene, mot myndighetene, mot verdensherskere i denne tidsalders mørke. For de er influert av noe som ligger der, og som bare ligger gjennom hele historien og bare maler på. For det finnes en agenda. Og hva er agendaen? Jo, jeg vil opphøyes. Jeg vil sitte på den høyeste tronen. Jeg vil, altså hvis du leser Jesaja, så vil du finne fem ting som Satan sa. Jeg vil. Jeg vil, jeg vil, jeg vil, jeg vil. Og du finner det. Alt ligger i verdensånd. Alt ligger i det babylonske systemet. Og når kong Nimrod starter dette, så er det på en måte dette han bare tar fram. Dette er det de begynner å bygge. Og så fortsetter det, sant? Men det er en helt annen preken. Den kom på lørdag, så nå tar vi ikke den nå. Men dette her er det som er kjempemot. Vi har en kamp. Vi har en kamp mot maktene, mot myndighetene, men vi har også da, altså dette her som står til slutt, mot ondskapens åndelige herskarer i himmelrommet. Og det handler jo selvfølgelig om demoniske krefter, demoniske åndsmakter. Altså Satan og hans velde. Og dette her ligger der. Men så står det her at Jesus, han på korset, avvæpnet han alle maktene og myndighetene. Og da er det litt greit å vite hvordan dette skjedde. Hvordan er det dette fungerer? For hvis du kan slå på liksom NRK klokka 7:30, eller hva det er, 7 kanskje, når nyheten går. Jeg har ikke anelse, jeg følger ikke med. Men så kan du liksom trykke på det, og så kan du se liksom, der skjer det elendighet der, massedrap der, noen som blir drept der. Det er liksom en oppkast som kommer ut av TV-en, av det som skjer i verden. Og så kan du liksom tenke, Jesus avvæpner makten og myndighetene på korset. Og så tenker han, ja, men det stemmer jo ikke her. Han er jo i full vigør, han holder jo på som bare det. Og drepe og ødelegge og murde, stjele og ødelegge. Og det gjør han. Så hvordan er det at de er avvæpnet? La oss gå til Johannes 3. Og for du som ikke hørte den engelske bibelskolen når Kjær Frank var på, så kan du få en god utleggelse der også om det. Så tune inn et eller annet sted og finn det. I Johannes 3, vers 14, så står det. Og det er når Jesus snakker til Nikodemus.
Och det så efter han då snackat lite grann om ja, alltså det att han måste ta emot och forskjellig, så står det här då i vers 14. På samma måte som Moses lyfte slangen upp i öknen, skall också människosonen bli lyftet upp. För att var den som tror på ham inte skall gå förtappt men ha evig liv. Okej, okay, på samma måte skall han bli lyftet upp. Alltså på samma måte som den här kobberslangen blev spikrad till den pålen i öknen, på samma måte ska Jesus bli korsfästa här. Och hur var det när detta skedde? Jo, i fjärde Mosebok så finner vi då självklart det. Så då kan man slå upp det. Fjärde Mosebok 21 och vers 4. Så bröt de upp från fjället Hor och la ut på vägen till Sivhavet för att komma runt landet Edom. Medan de var på vägen blev folk utålmodiga i sin själ. Det är ju väldigt ulikt alla av oss självklart, men de blev det. Folket talte mot Gud och mot Moses och sa: "Varför har dere fört oss upp från Egypten för att dö i öknen? För här finns det varken bröd eller vatten." Och vår själ vemmes av detta usle bröd. Det är härligt. Jag får det i manna, sant? Kvar dag. Och så är det liksom usle bröd. Det är liksom det sån det regnar ner från himlen. Ugh, det skulle vara luft. Sånt early sån typ av ting. Okej. Då sände Herren giftslanger in bland folket och de bet folket. Och då döde många av Israels folket. Därför kom folket till Moses och sa: "Vi har syndat, för vi har talat mot Herren och mot dig. Gå i förbön till Herren om att han må ta slangene bort från oss." Så gick Moses i förbön för folket. Då sa Herren till Moses: "Lag dig en giftslange och sätt den på en stang. Då ska det ske, var den som är bitt och ser på den ska leva." Så lagde Moses en kobberslange och satte den på en stang. Då skedde det att varje gång en slange hade bitt någon och han fästet blicket på kobberslangen fick han leva. Jesus avväpnade makten och myndigheterna på korset. Hur gjorde han det? Jo, han gjorde det akkurat som kobberslangen gjorde i öknen. När slangarna kom in i lejren och började bita folk så dör de. Helt till att de grejde och flytta fokuset upp ifrån slangen, sånt här kryddar slanger. De flesta av oss som inte lika slanger, de vill då automatiskt sitta sånt. Och hur ska jag trö för att inte bli sånt? Jag håller väl gjort det, hvis jag liksom havna in i en sån bol av slanger så hade jag definitivt sitt på slangarna. Det är liksom en sån naturlig greja, sånt. Du har inte lust att trö på det där grapse. Och så i tillägg då, hvis de biter dig, då har det i sig själv en sån där dragkraft ner till att se på den, få den här driten veck och sånt. Och i tillägg så känner du liksom här kommer smärta, här kommer allt möjligt grejer, så fokuset blir såret. Sant? Men räddningen är att inte se på varken slangarna eller såret. Räddningen är att flytta blicket upp och se på den kobberslangen som hänger där borta. Och det ska till en del vilje till för att få till. Det ska till ganska mycket mot det tro för det första. Du måste tro att det här, det jag håller på med här nere, att liksom pressa på sår och få ut det här giften, det hjälper ingenting. Sant? Du liksom får kona att komma, sug på det där grejen så får du ut. Sant? Men det hjälper ingenting. Uansett vad du gör så dör du. Och så är det ju med synden. Uansett vad du finner på och pröver att få till, så kommer du till dö. Enaste som hjälper, det är att flytta fokuset upp på kobberslangen, eller i det vårt tillfälle på Jesus Kristus. För det är på samma måte att fienden är avväpnad. Fienden går fortsatt runt,
som en brølende løve for å sluke de som han greier å sluke. Han går fortsatt rundt som tyven som ute etter å stjele, myrde og ødelegge i ditt liv. Han har alle tennene på plass. Han har klørene, og han har halen, og han har den der gaffelen. Det ikke sånn at Jesus tok ifra han dette. Men det som Jesus gjorde, han gjorde noe med deg. Han gjorde deg immun mot giften. Han gjorde deg immun mot alle de brennende pilene. Hvis du flytter fokuset vekk fra det der, og over til han, over til Jesus Kristus, da er slangen avvæpnet. Så derfor sier, når vi sier at Jesus avvæpnet slangen, eller fienden på korset, så det er helt rett. Hvis du får det med deg, hvis du tror på det, hvis du løfter fokuset opp fra ditt problem og øver på han, da funker det. Ikke hvis du fortsatt blir i det greiene som skjer her. Da kommer det til å drepe deg. Ok. La oss gå til 1. Peters brev. Eller et eller annet. Nei. Se. Ja. Stå rede. Og det er det som det handler om. Hvis vi går tilbake til Efeserne 6. Fienden driver haje på, og han prøver seg på deg. Han vil prøve å såre din sjel, han vil prøve å såre deg på, med sykdom, han vil prøve alt mulig greier for å ødelegge deg. Det er hans eneste mål i livet, det er å gjøre ditt liv mest mulig miserabelt. Av en eller annen grunn. Tenk for en forferdelig liv han må ha. Altså liksom hele greia, han skal opp og ødelegge folk. Det må jo være for et liv. Men uansett, det er noe det han holder på med. Og da er det jo opp til oss å stoppe han i det. Altså, Jesus gjorde alt som skulle til for at vi kunne stoppe det. Han avvepnet han. Ikke med at han dro gøy alle tennene hans, ikke med at han klippte alle neglene, eller ikke med at han kuttet av halen og tok fram gaffelen. Men ved at han ga deg troens skjold. Og det står det her i Efeserne 6, vers 13. Ta derfor Guds fulle rustning på, så dere kan være i stand til å stå imot den onde på den onde dag, og bli stående etter å ha vunnet seier i alle ting. Stå derfor fast med sannheten som belte om livet, iført rettferdighetens brynje, og ombundet på føttene med den beredskap til kamp som fredens evangelium gir. Ta framfor alt, troens skjold. Med det er dere i stand til å slukke alle den onde brennende piler. Med andre ord, hvis han var avvæpnet, så hadde han jo ikke piler, men han har piler. Og de skyter han i all mass mot deg. Men du er blitt gitt det som avvæpnet han, nemlig troens skjold. Du er blitt gitt det som du har fått i troen på Jesus Kristus, så har du alt du trenger for å stoppe den onde brennende piler. Hvordan funker det? Jo, når du da kjenner mandag morgen, du har egentlig ikke lyst til å gå på jobb, og du kjenner veldig godt dette, så er jeg litt syk. Og så kjenner du litt grann en antydning til å være syk. Da er det da din onde dag er kommet. Og da skal du løfte troens skjold mot den sykdommen som du kjenner der, selv om du egentlig har lyst til å... det hadde vært herlig å bare lage her. Så skal du løfte den troens skjold og si, nei, jeg tar ikke imot dette. Eller hvis du er liksom, ja, det er en kjekk samling. Det sitter en 3-4 damer rundt bordet. Og så begynner dere å snakke, og så...
så bare kjenner du, oi, ja, de begynner å si ting som egentlig litt sånn støtende. Jeg kjenner jeg blir litt sur her jeg sitter. Og faktisk så gjør det meg ganske vondt. Og da er det klart, da har du et valg. Din onde dag er kommet. Hva gjør med dette? Løfter du da troen selv? Eller lar du pilen gå rett inn og skape et sår? Da er det du tar og løfter troen selv og sier, nei, i Jesu navn, dette her som nå går mot meg, det skal bare fly rett over. Jeg tar ikke imot. For jeg vet hvem jeg er i Kristus Jesus. Jeg er en ny skapning i Kristus Jesus. Jeg er mer enn en overvinner i Jesus Kristus. Og hva de sier betyr null og niks. For jeg er overvinner. Ja, litt dårlig eksempel, men det er et eksempel. Poenget er, du må bruke troens skjold i de situasjonene som du kommer. For hvis ikke, så er det sånn at pilen din treffer. Og da vil han gjøre skade. Og da kan du ha troens skjold så mye du vil. Du kan ha et gigantisk troens skjold. Du kan liksom ha et skjold som er like stor som døra. Så hør, jeg har et gigantisk troens skjold, men jeg har aldri brukt det siden 1973. Det hjelper ingenting. Du må bruke det, ellers så treffer pilene. Og det er når du bruker det, at fiendene er avvepnet på korset. Fordi at du har fått det som du trenger. Du har fått Jesu autoritet til å si nei. Det er hele forskjellen. Før du ble frelst, så var du en slave under synden. Du var en slave under fiendens velde. Han kunne gjøre hva han ville med deg. Men etter du ble frelst, så fikk du autoritet til å si nei. Stå fienden imot, så skal han fly fra deg. Det er det det handler om. Da avvepner du han. Når du står han imot, fast i troen, løfter troens skjold og tar autoritet i situasjonen, da er han avvepnet. Ok, så stå rede. Så går den her av seg selv. Der. Vi leser der i vers 13, så står det. Ta derfor Guds fulle rustning på, så dere kan være i stand til å stå imot på den onde dag. Og den onde dag, den er altså, liksom, her høres det ut som det er en ond dag, liksom. Den onde dagen i ditt liv, det blir liksom, det er 3. mars i 2037, klokka 9:00, da slår den onde dag til. Men den onde dag, den kommer nesten hver eneste dag. Det er alltid et eller annet som liksom prøver å gjøre din dag til å bli en ond dag, for å si det sånt. Og da er det viktig å være stå rede på den onde dag. Og det betyr 24/7. Det er liksom sånn som de her, hva det heter, de der kjapper. Er det 7-11, korrekt. Sant? Altid åpent, eller et eller annet. Og det skal du også være. Du skal være alltid rede. Og her står det da i Efesene 3. Og vers 14. Derfor bøyer jeg mine knær for vår Herre Jesus Kristi far, for han som et hvert farsforhold i himmelen og på jorden har fått sitt navn, og jeg ber om at han vil gi dere å bli styrket med kraft ved sin ånd i det indre mennesket etter hans herlighets store rikdom. Det vil si at Kristus får bo i hjerten deres ved troen i det dere er rotfestet og grunnfestet i kjærlighet. Hvem er det han skriver til? Er det til hedninger? Nei. Han skriver til en herlig menighet i Efesus. En menighet som har evangelisert hele provinsen Asia på 2 år.
En menighet som har blitt til 100 000 cirka på 3 år. En menighet som har apostler der, både Johannes og Timoteus er der. En menighet som bare liksom, der spruter av i alle mulige retninger. Og så skriver han her, jeg ber om at Gud skal styrke dere i deres indre menneske. Med sin ånd. Hva handler det om? Hva er ditt indre menneske? Jo, det er din ånd, det er din sjel, det er alt dette her, liksom, tankelivet ditt, alt dette her som fungerer inni deg. Ånden din og sjelen din. Og så her sier han, du skal bli styrket der. Og så etter noen vers senere, eller så trigger jeg Hitler, så sier han, stå rede. Hva er dette handler om? Jo, det at når du blir alert i din ånd, når du blir alert i ditt indre, så vil du se piler som flyr om dagen. For det er det som er problemet. Veldig ofte så er vi sløve i vårt indre menneske. Veldig ofte så er vi på en måte, ikke alerte. Vi følger ikke med på hva som holder på å skje. Vi lar bare ting bare komme, sant? Plutselig så liksom fikk du en telefon, og så bare satte den deg ut. Eller så sa du et ord til noen andre, og så ble det bare stor kaos ut av det. Eller plutselig så kjente du at det kom en sykdom, men du gjorde ingenting med det. Så ble du liggende der i en uke. Eller så krasjet du bilen. Og så måtte du betale 60 000 for å fikse den. Altså det er masse sånne greier som kommer, sant? Og alt det der, ikke for at du skal bli velsignet av det. Liksom, Gud liksom skal lære deg et eller annet med, jeg ser her nå, skal de få en skikkelig sykdom, så du kan bare lære å bli tålmodig. Du må ligge et år i den sengen din og bli så tålmodig som bare det. Gud er ikke sånn. Gud er en god far. Enhver god gave kommer fra vår himmelske far. En sykdom der du ligger i seng resten av livet, ikke en god gave, det er noe annet. Sånn at her er det viktig å skille. Og det er det som er poenget. Når du er alert i din ånd, når du er våken, edru i din ånd, så ser du de pilene som kommer. Da merker du når du, liksom, du kjenner tendens i halsen til når du bare kjenner det, så er det liksom sånn, i Jesu navn, jeg bare går imot deg, Satan. Du har ingen plass her, du har ingen rett her. Se og forsvinn. Og det fungerer hver eneste gang når en merker det. Så er det sånn at av og til så er vi generelt bare sløve. Vi har liksom hørt litt for mye på popmusikk, og det sløver din ånd. Sorry, Mac, men slutt å høre på P4. Det hjelper deg ikke. Fyll deg med noe som styrker din ånd, ikke sløver deg ned. Alt det der er lagt av fienden for å sløve din ånd. Gjør deg dall. Fylt deg dine øyre fulle av bomull. Det er det handler om. Så jo mer du på en måte bare lar verden få lov til å dulle med deg, jo sløvere blir du. Jo lettere er du til at fiendene får lov til å komme inn og gjøre ting hos deg. Så det du må gjør stikk motsatt av det som fienden vil. Hør på lovsang. Og la din ånd bli fylt opp, styrka i ditt indre menneske. Da er du alert. Da står du rede på den onde dag. Da kjenner du igjen fienden på gangelaget. Da kjenner du igjen luset på, hva heter det? Gangen, ja, og diverse sånne ting. Altså det, du har nase for å, du kjenner, her er det ikke kristenmanns blod, men her er det et eller annet slags blod. Sant? Du bare kjenner det, du kjenner stanken, sant? Du bare, her er det et eller annet som ikke stemmer. Fordi du er alert. Du er våken, og når du er våken, så kan du bruke skjoldet. Er du ikke våken, så står piler og dirrer i kjøttet ditt. Og hva trenger du da? Da kan du ikke bruke skjoldet. Da må du ha legedom. Da trenger du helbredelse. Så du kan ikke tro ut en pil som står der.
Peter står der. Det er liksom, da er det for sent å vifte med skjoldet. Uansett hvor svært det skjoldet er. Hvis det liksom dør stor, så hjelper det ingenting for det. Du må ha legedom da. Men Gud har gjort det sånn at vi skal slippe dette. Men sant, om vi blir syke, så skal vi få helbredelse. Men poenget er, vi skulle ikke blitt syke. Vi skulle bare glidde over det, fordi at vi har fått troen, og han har avvepnet fienden. Ok, i 1. Peter, så sier Peter sånn cirka det samme. Med 2 og 3 vittners utsagn, så skal hver sak stå fast, det er det dette. Så da kan man lese 1. Peter også, kapittel 5, og vers 8. Vær edru, vær overvåkne. Altså vær alert, vær, ha dine fulle 5 på plass. For deres motstander, djevelen, går omkring som en brølende løve og søker noen han kan oppsluke. Stå ham imot, fast i troen, og vit at deres søsken i verden må tåle de samme lidelsene, men må all nådes Gud som kalte oss med sin evige herlighet ved Kristus Jesus etter en kort stunds lidelse dyktiggjøre, grunnfeste, styrke og befeste dere. Vær alert, stå djevelen imot. Med troen. Det er akkurat det samme som Paulus sier. Ok. Men, hvorfor sier vi da at oppstandelsen er seilet på frelsesverket? Når alt skjedde på korset. Altså her har vi nettopp lest, sant? Vi leste i Kolosserne 2 at han avvæpnet makten og myndigheten på korset. Han tok skyldbrevet, spikret det på korset. Altså alt skjedde på korset. Men så leser vi da i 1. Korinterbrev. Kapittel 15 og vers 12. Hvis det blir forkynt om Kristus at han er oppreist fra det døde, hvordan kan da noen iblant dere si at det ikke er noen oppstandelse fra de døde? Hvis det ikke er noen oppstandelse fra de døde, da er heller ikke Kristus oppstått. Og hvis ikke Kristus er oppstått, da er vår forkynnelse uten innhold, og troen deres er også uten innhold. Ja, da blir vi regnet som falske vitner om Gud, fordi vi har vitnet om Gud at han har oppreist Kristus, som han ikke har oppreist, hvis det nå er slik at de døde ikke oppstår. For hvis de døde ikke oppstår, da er ikke Kristus oppstått. Hvis Kristus ikke har oppstått, er troen deres til ingen nytte. Dere er fortsatt i deres synder. Det er også dere som er sovnet inn i Kristus, det er også de som er sovnet inn i Kristus, godt fortapt. Hvis det bare er i dette livet vi har satt vårt håp til Kristus, da er vi de ynkeligste av alle mennesker. Det er herlig. Her sier han, altså, uten oppstandelsen, så er troen vår null og niks verd. Og hvordan henger det sammen med det som vi leste i Kolosserne 2, der det stod at Jesus overvant alle makten og myndigheten på korset, og han spikret skyldbrevet på korset. Så korset er jo her på fredagen. Oppstandelsen er her på søndagen. 3 dager etterpå, eller den 3. dagen. Og hvordan kan det henge sammen at Paulus sier at uten oppstandelsen så er alt dette andre det null verd? Jo, det er jo selvfølgelig fordi at det som vi leste vi kan lese først Johannes 19. Hoppe litt
øver meg selv her, som ser Johannes 19. Det var det vi leste mye om sist gang, når vi leste om alt som var fullbrakt. For det sier han altså, deretter da Jesus visste at alt var fullført for at skriften skulle bli oppfylt, sier han, jeg tørster. Nå sto det et kar fylt av sur vin der. De fylte en svamp med vinen, satte den på en isopstilk og holdt den opp til munnen hans. Da han hadde fått den sure vinen, sa han, det er fullbrakt. Så bøyde han sitt hode og oppga sin ånd. Og så leser vi da, eller så har vi lest i Kolosserne 2, at han avvæpnet makten og myndigheten på korset, og han spikret skyldbrevet der på korset. Så her sier jo Jesus, det er fullbrakt, han sier det på korset. Og det er så at han avvæpnet maktene og triumferte det over de på korset. Men så sier da Paulus at det, uten oppstandelsen, så ville korset vært null verdi. Hvordan henger det sammen? Jo, fordi at det måtte til et fullkomment offer. Og Jesus er det fullkomne offeret. Hvis vi nå går til Apostlenes gjerninger 2, og vers 24. Der står det, han reiste Gud opp etter å ha løst dødens veer, for det var ikke mulig at han kunne holdes igjen av døden. Her er det Peter som snakker om Jesus. Han sier at det var ikke mulig for døden å holde Jesus i døden. Hvorfor det? Jo, fordi at det står i 1. Korinterbrev, kapittel 15. Og vers 55. Døden er oppslukt til seier. Død, hvor er den brodd? Dødsrike, hvor er den seier? Og så kommer det. Dødens brodd er synden. Og syndens kraft av loven. Men Gud være takk som gir oss seier ved vår Jesus Kristus, ved vår Herre Jesus Kristus. Hva er det som gir døden makt? Jo, det er synden. Hadde det vært synd i Jesus sitt liv, så kunne han ikke stått opp igjen. Han sto ikke opp igjen fordi han var Guds sønn, men han sto opp igjen fordi han var syndfri. Ellers hadde synden holdt han nede i døden. Gud gjorde ingen unntak. Han måtte gjøre dette. Han måtte oppfylle menneskens del. Han måtte gjøre menneskens del av pakten. Han måtte gå inn og oppfylle det som vi ikke greide. Ellers hadde vi aldri blitt frelst. Det er ikke sånn at Gud ser, liksom, sitter oppe i himmelen. Han har først gitt dem loven på Sinai. Så jeg nå håper jeg virkelig at de får dette til. Så her har de to steintavler og sånn. Shuhai. Og dette må jo virkelig fungere. Nei, klart han visste jo at dette kom ikke til å fungere en plass. Altså, men det var en vei til frelse. Altså, hadde du greid å leve 100% syndfritt, så hadde du blitt frelst. Men ingen greide det. Men pakten var der, at skulle du bli frelst, så måtte du oppfylle loven. Og så kommer Jesus og sier, jeg har ikke tenkt å oppheve loven. Men jeg har tenkt å komme og oppfylle loven. Så Jesus kommer inn i verden, ikke for å oppheve noen ting, men for å oppfylle vår del av det. Så er det sånn at når da Jesus kommer og lever i 33,5 år, cirka, og så lever han 100% syndfritt. Nå er det sånn at han kommer inn som en andre Adam, så han har ikke med seg dette her, den her slektsforbannelsen som vi tok med oss fra den første Adam. Han kom inn som den andre Adam, men allikevel, han er et menneske. Han har tatt av seg sin himmelske herlighet, står det i Filipperne 2. Han kom for å gå her i menneskers lignelse. Så han kom ikke her for å gå rundt som Guds sønn, men han kom som et menneske. Han var Guds sønn. Han var ordet som ble kjøtt. Og han gikk som et menneske. Og han oppfylte loven som et menneske.
For han kunne ikke, Gud kunne ikke måtte fullføre pakten. Pakten var mellom Gud og menneskene. Derfor trengte han et menneske for å oppfylle menneskets del. Og når Jesus kom inn og gjorde det, så kunne han reforhandle pakten. En pakt kan aldri reforhandles før begge sider oppfylt. Og derfor så ser du at når Gud tar dem ut fra Egypt, så kan han komme med en ny pakt. Den første var løftespakten som han hadde med Abraham. Og der sa han, jeg skal ta dere ut. Jeg skal ta dere med hånda og ta dere ut av Egypt. Det var hans del av pakten. Og når han har gjort det, så kan de til Sinai og så gir han en ny pakt. Da reforhandler han pakten. Og sier, nå er det nye ting som gjelder. Nå er det ikke lenger løftespakten til Abraham. Nå er det loven som gjelder. Og når loven kom inn, så måtte den oppfylles for at det kunne komme en ny pakt som er blodspakten. Og hvem er det blodspakten er mellom? Er det mellom oss og Gud? Nei. Det er mellom mennesket Jesus Kristus og Gud. Hvis du leser Efesene 1, så vil du se det. Det er mellom mennesket Jesus Kristus og Gud at det pakten er. Og så blir vi satt inn i Kristus ved troen. Så Gud kommer og lurer fienden på et vis. Sånt? Fienden hadde trodd at her skal liksom, disse her greier jo aldri oppfylle. De er fortapt for evig. Da kommer Jesus, og så oppfyller han alt. Og så er den nye pakten er at vi får bli ved troen satt inn i Jesus Kristus. Og fordele i hans pakt gjennom troen. Og det er plutselig, det som ikke greide, det gjorde han. Det som ikke vi har sjans å få til, det gjorde han for oss. Og så blir vi satt inn der i Kristus og får med del i hele hans velsignelse. Alt det som Gud ga han, gir han gjennom vår tro til oss. Ok. Dette er jo supergrunnleggende, men veldig ofte har vi ikke fått dette med oss. Hebreerne 9. Og vers 11. Men Kristus kom som øverste prest for de kommende goder, og han gikk gjennom det større og mer fullkomne telt, det som ikke er gjort med hendene, det vil si som ikke er av denne skapningen, ikke med blod av bukker og kalver, men med sitt eget blod. Det gikk han inn i det aller helligste en gang for alle, og fant en evig forløsning. For om blod av okser og bukker og asken av en kvige helliger til skjødets renhet, når det blir stenket på de urene, hvor mye mer skal da ikke Kristi blod, han som ved en evig ånd bar seg selv fram, uten feil for Gud, rense deres samvittighet fra døde gjerninger, så dere kan tjene den levende Gud. Derfor er han den nye pakts mellommann ved den død som fant sted til forløsning for omvendelse under den første pakt, slik at de som er kalt kan få oppfylt løftet om den evige arven. Igjen, det var et fullkomt offer som måtte til. Og derfor er oppstandelsen seilet. Derfor er oppstandelsen godkjent stempelet på frelsen. Hadde ikke Jesus stått opp, så hadde det ikke vært et fullkomt offer. Og da hadde vår tro vært null verd. For det måtte til et fullkomt offer. Det måtte til fullkommen syndfrihet fra Jesus Kristus. Og når han da hadde levd i 33,5 år, så er det egentlig den store bragden. En ting er jo, bli pisket, spikret på et kors, få tornekroner på hovedet, og dette som skjer den dagen, som er jo ekstrem lidelse og ekstrem utholdelse, og det å få lagt hele verdens synd på seg, og den påkjenning dette var for ham, og det å bli adskilt fra Gud. Alt er jo ekstremt, men 33,5 år i renhet, i syndfrihet, det er, hvis du tenker ut fra et menneskelig perspektiv, en vanvittig bragd. Altså, vi kan jo prøve selv. Og det er jo det som, hadde ikke han, hadde han liksom, når han var 12 år, 3 dager,
og 37 minutter gammel. Løget en gang og sagt, Maria, jeg tok ikke den sjokoladen. Sånn? Så hadde hele greia vært forgjeves. Men det fantes ingenting som Satan kunne peke på og si, dette er mitt. Her falt du. Det fantes ikke en eneste ting hos Jesus som Satan kunne ta. Og det sier han også, sant? Denne verdens første kommer, men han har ingenting i meg, sier han til disiplene, før de går ut til Getsemane. Men har Jesus stått opp? Det et valid question. Altså, hvis oppstandelse er godkjentstempelet på frelsen vår, da må vi jo være sikre på at han faktisk har stått opp. Jeg så nettopp en dokumentar. Jeg elsker dokumentarer om alt mulig. Akkurat nå er jeg på middelalderen. Kan alt om konger i England. Siste jeg så han var om Wilhelm Erobreren. En skikkelig drittsekk. Anyway. Uansett. Blant annet så jeg da en dokumentar om den historiske Jesus. Altså, finnes det liksom historiske kilder om Jesus? Og det gjør det. Et lass med historiske kilder. Altså, du har romerske, du har Josefus, du har forskjellige som skriver om Jesus. Som ikke nødvendigvis tror på han, men som skriver om han. Og det er jo interessant i seg selv. Og blant annet så er også korsfestelsen ganske så godt dokumentert. Altså, utifra et sånn verslig perspektiv, så teller liksom ikke Bibelen. Det er jo idiotisk i seg selv. Altså, Bibelen har jo aldri noen gang tatt feil. Og kommer aldri noen gang til å ta feil. Den er alltid 100% rett. Men uansett, det tror jo ikke de på, sant? Så de må jo da finne en eller annen gjøk som har skrevet et eller annet i år 150 eller et eller annet. Så ja, det var jo en med navn Jesus gikk rundt, og da tror de jo selvfølgelig mye mer på det enn det som står her, selv om dette er jo skrevet i år 70, for eksempel, eller et eller annet. Men ok. Så her finnes det jo da, i 1. Korinterbrev, et herlig bevis, på et vis, for oppstandelsen. Og det står det da, i vers 1 der, dessuten, søsken, kunne jeg dere, for dere det evangelium jeg forkynte dere, som dere også har tatt imot, og stå fast i. Ved dette blir dere også frelst, hvis dere holder fast på det ord jeg forkynte for dere, hvis dere ikke forgjeves har kommet til tro. Først av alt, overgav til dere, det jeg også har tatt imot, at Kristus døde for våre synder etter skriftene, og at han ble begravd og sto opp igjen på den tredje dag etter skriftene, og at han ble sett av Kefas og så av de 12. Deretter ble han sett av mer enn 500 brødre på en gang. Av disse er de fleste fortsatt i live, men noen har sovnet inn. Deretter ble han sett av Jakob og så av alle apostlene. Sist av alle ble han sett av meg, som kan sammenlignes med et prematurt barn. For jeg er den ringeste av apostlene, og ikke verd å kalles apostel, for jeg har forfulgt Guds menighet. Ok, hva er det han sier her? Her er det jo, han sier, etter at Jesus sto opp, så ble han sett av Peter, Kefas, og så ble han sett av alle de andre apostlene, og så ble han sett av 500 andre vittner, og så etter hvert av Jakob, og ja, renser opp her en liste av disse her. Hva er det da som skjer med apostlene og disse her? Jo, de går rundt, bruker hele sitt liv på å forkynne at Jesus har stått opp igjen. Og det er klart, hvis dette var en løgn, hvis de ikke har sett noe, hvis ikke de har opplevd at Jesus har stått opp igjen, men de vet at det, ja, det egentlig var det jo med som
drulte vekk den steinen og tok den liksom og bare la den en annen sted. Så sa jeg også til Sami, ja, du vet, han sto jo opp igjen. Hvis de visste det, så det, ok, det kan være greit liksom den første helgen, sant? Ja, det greit at det ikke går ned med en, liksom opp som en hjort og ned som en lort, så da kan vi jo altså sende ut en historie her om at det, jo, han sto jo opp. Du vet jo det. Og så liksom så bare feide med av vei og går, og så går tilbake til fiskeyrket vårt etter hvert. Men det er jo ikke det de gjør. De holder på med dette hele livet. De går fra by til by. De driver på, sant? De blir pisket, de blir slått, de blir steinet, de blir alt mulig greier. Og her har vi da en lista på at Peter han ble korsfestet opp ned i Roma, Jakob, bror til Johannes, ble halshogd i Jerusalem, Matteus ble drept med sverd i Etiopia, Bartolomeus ble pisket til døde i Armenia, Andreas ble korsfestet på X-formet kors i Hellas, Thomas ble stukket i hel med et spyd i India, Jakob, bror til Jesus, han ble kastet ned fra det høyt tårn og deres slottet døde i Jerusalem, Paulus ble halshogd i Roma, Barnabas ble brent levende på Kypros, Timoteus ble klubbet til døde i Efesus, og så er det er jo bare noen av dem, for å si det sånn. Alle unntatt Johannes lei martyrdøden. Klart, hvis du vet at dette som Paulus her skriver, at de har sett Jesus, etter han stod opp, så er det liksom, ok, du kan kanskje holde på, liksom, hvis du får litt inntekter med å være predikant, hvis det er liksom det de lever av, så kan det jo være at de hadde holdt på, liksom, men i hvert fall ett punkt, da velger du å si sannheten, hvis du vet at dette er en løgn. Og det er når de sier, hvis du sier dette en gang til, så brenner vi deg levende. Da hadde de fleste, hvis de visste at dette var en løgn, så gidder de ikke bli brent levende for en løgn. Men når de vet at dette er sant, så tar de den prisen. Og det er det de gjør. En etter en, så blir de martyrer for dette. Og det er ok, kanskje ikke et bevis som en sånn historisk, kritisk fyr ville liksom skrive under på. Men jeg tenker det er et kjempebevis på at Jesus har stått opp igjen. Det som disiplene faktisk er villige til å gå gjennom fordi at de står på dette. Ok, så har Jesus stått opp igjen? Definitivt. Hvordan er det når vi blir frelst? Jo, frelst ved tro og bare nåde. La oss gå til Efeserne 2. Efeserne 2 og vers 8. For nåde er dere frelst ved troen, og der ikke er dere selv, det er Guds gave. Ikke av gjerninger, for at ingen skal rose seg. Og så tar vi med oss Romerne 10. For Kristus er lovens ende til rettferdighet for hver den som tror. Moses skriver om den rettferdige som er av loven. Det menneske som gjør disse ting skal leve ved dem. Men rettferdigen av troen taler slik. Si ikke i ditt hjerte hvem skal stige opp til himmelen, det vil si for å hente Kristus ned, eller hvem skal fare ned i avgrunnen, det vil si for å hente Kristus opp fra de døde, men hva sier den? Ordet er deg nær i din munn og ditt hjerte. Det er troens ord som vi forkynner. For dersom du bekjenner Herren Jesus Kristus med din munn, og tror i ditt hjerte at Gud har oppreist ham fra de døde, skal du bli frelst. For med hjertet tror en til rettferdighet, og med munnen bekjenner en til frelse. Skriften sier jo, «Vær den som tror på ham, skal ikke bli gjort til skamme.» Det er ingen forskjell på jøder og greker, for ham er den samme Herre over alle. Han er rik nok for alle som kaller på ham. For hver den som påkaller hans navn skal bli frelst. Ok, med andre ord, det er lett å bli frelst. Det er lett å ta imot frelsen. Det er lett å, altså du tar imot ikke sånn som
loven gjorde, ikke sånn som religioner gjør, det det handler om. At du må liksom gjøre det og det, du må liksom krype til Himalaya, og så krype opp til Mount Everest, og så krype ned igjen, så blir du frelst. Altså hadde det vært det, så hadde det vært kø av krypene opp til Mount Everest. Men det jo ikke sånn. Men sånn de andre religionene, mer eller mindre. Sant? Det handler om at du må gjøre gjerninger, du må bli god nok. Du må liksom prestere for å få en eller annen gunst, komme til en himmel full av jomfruer eller et eller annet sånt greier. Det liksom, ja. Eller liksom bli, målet liksom bli utslettet. Jeg skjønner ikke hvordan det kan være bra, liksom. Buddhisterne som liksom, må liksom streve for ikke med en mygg. Og målet å bli ingenting. Ok. Ja, anyway. Men poenget at det er gratis. Det er Jesus gjorde alt. Altså, det, hadde det vært sånn at vi skulle gjøre en del, så hadde det ikke vært lenger nåden. Da hadde ikke hans verk vært fullkomment. Mens hans verk er fullkomment. Og derfor er det sånn at når du tar imot han med tro, du tar din tilflukt til han, og du bekjenner han med din munn, du tror ditt hjerte og du bekjenner med din munn, så blir du frelst. Men når det er sagt, så er det ikke helt sånn allikevel. Jo, det er det, men Det finnes noe mer her. Og la oss gå til Apostlenes gjerninger 2. Og vers 32. Denne Jesus reiser Gud opp, og det vi alle vitner om. Etter at han ble oppreist fra Guds høyre hånd, og fra far har fått løfte om den hellige ånd, utøst han dette som dere nå ser. Er det, hvor er jeg henne? For så gjerne 32, ja. Jo, det var bare jeg startet ganske tidligere. For David for ikke opp til himmelene, men sier selv, Herren sa til min Herre, sett deg ved min høyre hånd, til jeg legger dine tjenere, dine fiender som skammel for dine føtter. La derfor hele Israels hus vitne, med sikkerhet at Gud har gjort denne Jesus, som dere korsfestet både til Herre og til Kristus. Da de hørte dette, stakk de dem i hjertet, og de sa til Peter og de andre apostlenes menn og brødre, «Hva skal vi gjøre?» Da sa Peter til dem, «Omvend dere, og enhver av dere la seg døpe til Jesus Kristi navn, til syndenes tilgivelse, og dere skal få den hellige ånds gave. Omvend dere, og la dere døpe.» Det er sånn at en hver som blir frelst, står at ingen kan bli frelst uten at den hellige ånd drar på dem til å bli frelst. Altså det er et verk som starter ved at den hellige ånd begynner en prosess i oss. Han overbeviser oss om rettferdighet, synd og dom, eller synd, dom, rettferdighet, er det det står? Den overbevisningen som den hellige ånd kommer med i ditt indre, det handler ikke om at ja, jeg er overbevist om at det kunne vært kjekt å være medlem av en menighet. Det er ikke den overbevisningen det handler om. Altså, det handler heller ikke om at ja, jeg er overbevist om at de kristne har en ganske kjekt sammen, så at og liker jo vafler og lapper. Så. Altså, det er ikke den overbevisningen heller. Nei, hva er det den hellige ånd kommer å overbevise deg om? Jo, han kommer å overbevise om synd, dom, rettferdighet. Og han overbeviser seg om at jeg er en synder. Jeg trenger å bli frelst. Og derfor så må jeg ta tilflukten min til Jesus Kristus. Han er den eneste som kommer frelse meg. Det er den overbevisen som, den hellige ånd gjør. Han kommer å overbevise om dette. Og det er det første som skjer. Og har du ikke den overbevisningen, hvis du ikke ser at du selv er en synder på vei til helvete, så kan du aldri bli frelst. Så hvis du er født og oppvokst i en menighet, og du har bare dyllet med der, «Sjuhai, ja, det med det. Jo, nå ble jeg konfirmert, ja, og nå...» sånn at, altså,
hvis du bare blir der av gammel vane, men du aldri innsett at du faktisk en synder som trenger å bli frelst, så hjelper deg ingenting om du har gått der av gammel vane. Du må bli frelst. Du må ta imot hans frelse. Og det hjelper ingenting om mor de har vært frelst, om du er liksom tredje generasjon pinsevenn, og du har det beretta navnet i den menigheten som alle de andre har, det har de sammen. Jo da, jeg heter Kristoffersen, så da er jeg jo frelst, eller et eller annet. Men det er jo ikke det det går på. Det går på om du har faktisk tatt imot. Du må oppleve og se at jeg trenger Jesus Kristus. Jeg er jo født i et kristent hjem, herlig kristent hjem, og veldig, veldig glad for det. Men når jeg lå på, i matsalen på Lunden som niåring på min første barneleir, og grein fordi at jeg var en synder, og tok imot Jesus Kristus som min frelser, selv om mor hadde vært frelst, og far hadde frelst, og hele slekten hadde vært frelst, og alt mulig greier, så betyr det ingenting jeg må ta imot. Og det gjorde jeg der. Og det må alle gjøre. Det hjelper ikke om din bestemor har liksom hette et eller annet som alle synes er fantastisk i en eller annen menighet. Ja, et dårlig eksempel. Men uansett, så poenget er at du må ta imot, og du må kjenne at grunnen er ja, jeg er faktisk en synder. Jeg har, mitt liv er råttent, og jeg er ikke verd himmelen. Hvis du fortsatt tror at du er liksom, ja, jeg har gått i menighet i alle år, og Gud er jo ganske heldig sammen med meg med på laget, så er du, sorry Mac, du holder ikke. For du er ikke god nok. I deg selv så er du skrap. I deg selv så er du søppel. I deg selv så er du en synder, og du er verdig til helvete. Men det er ikke deg selv det går på. Det er hvem Jesus har gjort deg til. Og hvis du har tatt imot hans frelse, så er du blitt en ny skapning. Du er blitt fullstendig forandret. Fra den som du var på en måte full av synd, så er du nå blitt 100% rettferdig. Du er ikke lenger en synder, men du er rettferdig. Ok. Og det skjer ved at du tar imot i tro. Ved at du tror i ditt hjerte at Jesus Kristus er Guds sønn, og at han har stått død for dine synder, og at han står opp igjen for det døde, og så har du bekjent med din munn, da ble du frelst. Men så står det her, Peter sier til dem at de må omvende seg. Og hvis vi nå går til en kar her, som leser om i Lukas, Lukas 23, vers 32. Det var også to forbrytere som ble ført ut sammen med Jesus for å henrettes. Da de hadde kommet til et sted som kalles Golgata, korsfestet de ham der. Forbryteren ble også korsfestet, den ene på hans høyre side og den andre på hans venstre side. Men Jesus sa, «Far, tilgi dem, for de vet ikke hva de gjør.» De delte klærne hans mellom seg og kastet lodd om dem. Folket sto og så på, men også rådsherrene som var sammen med ham spottet og sa, «Han har frelst andre, la ham nå frelse seg selv hvis han er Kristus, Guds utvalgte.» Også soldatene spottet ham, og kom og tilbød ham survin. Og han sa, hvis du er jødens konge, så frels deg selv. Over ham var det også lagt et innskrift ved gresk, latinsk, hebraiske bokstaver. Dette er jødens konge. En av forbryterne som hang der, spottet Jesus og sa, hvis du er Kristus, så frels deg selv og oss. Men den andre tok til motmæle og irettesatte ham og sa, frykter du ikke engang Gud? Når du ser at du er under samme dom, vi er det med rette, fordi
Vi får den lønn vi fortjener for våre handlinger. Men denne har ikke gjort noe galt. Så sa han til Jesus, Herre, husk på meg når du kommer i ditt rike. Jesus svarte ham, sannelig sier jeg deg. I dag skal du være med meg i paradis. Her er det da denne forbryteren som på korset. Han får oppleve denne her, den hellige ånds dragning på hans hjerte. Og han ser seg selv som en som fortjener straffen. Han ser at han en synder, og det som han har gjort, det fortjener han å dø for. Men utifra det, så tar han en omvendelse. Han sier, jeg vender meg vekk fra dette, og jeg, han hadde ikke sjanse til å, liksom, nå skal jeg gjøre gode gjerninger i evighetens evighet. Han dør der, på korset. Men allikevel så det en hjertes omvendelse, og det det som Gud lengter etter. Han forventer av deg at du går ifra å ha en synders innstilling. Altså du ser deg selv som en synder, den hellige ånd kommer overbevisning om synd, rettferdighet og dom. Du ser at du uten Gud er done. Du er liksom, du har bare en utgang, og det er fortapelse. Når du ser det, så må det skje en omvendelse i deg. Det må skje, ok, en omvendelse, jo, det er omsinning. Det er at du snur om. At du velger å snu ryggen til det livet som du levde før. Og så at du da begynner en ny vandring med Jesus Kristus. For han her, så ble den veldig, veldig kort her på jorda. Altså han døde i løpet av den dagen. Så han hadde ikke liksom sjans til en lass med helliggjørelse, men det betydde ikke noe. Fortsatt sa Jesus, du skal være med meg til paradis i dag. Men for oss som ikke dør rett etter at vi ble frelst, så er den omvendelsen starten på at den hellige ånd begynner å forandre oss fra innsiden og ut. Han begynner å gjøre et verk i oss. Han begynner å kalle på oss til å ta avstand fra synd, til å gå med Gud. Altså det handler om både at den hellige ånd gjør et verk i oss, og det handler om at vi faktisk må av og til tvinge kjøttet, sånn som Paulus sier. Sånn at men poenget er, det må en omvendelse til. Du kan ikke forvente å si, ja, jo da, jeg kan jo alltid få billetten på himmelen, men jeg har tenkt å leve sånn som dette her, resten av livet mitt. Det er ikke omvendelse. Omvendelse er å gjøre nye gjerninger. Så betyr det ikke det at du må være fullkommen i det. Det er ikke det Jesus forventer i det hele tatt. Men han forventer at du skal ha en hjertes omvendelse. Der du ser at dette livet i synd, det vender jeg meg vekk fra. Og så kommer dåpen inn. Dåpen er mer enn bare en samvittighetshandling innenfor Gud. Der begraver du det gamle livet. Du kutter båndet til det. Og i dåpen, når du da står opp igjen, så er du, altså, det er ikke frelse i dåpen. Det er det viktige. Altså, han her ble jo ikke døpt. Han ble frelst for det, for det er sant. Men dåpen handler om at du kutter av, du begraver det gamle livet, du kutter av båndet til gamle Adam, og du får lov til å stå opp igjen og leve dette Kristuslivet. Der i samme måte som det som Jesus levde når han gikk her. Han gikk her som den andre Adam. Han hadde ikke med seg de her båndene til den gamle syndenaturen, sånn som vi har hatt. Og når du da begraves og reises opp i Kristus, så har du den samme stillingen. Da kan du gå inn i livet med den samme stillingen som det Jesus hadde. Du lever ditt liv i Kristus. Og det betyr at du ikke lenger har disse båndene til den gamle syndenaturen som skal liksom dra på deg. Det kutter du i dåpen. Derfor er dåpen ekstremt viktig. Derfor er det ikke sånn at man liksom har det der tøys med at ja, de ble liksom frelst for 17 år siden, og kanskje i dag, jo da, kanskje kjenner meg litt klar for å bli døpt. Når de ble frelst i den første menighet, så var det liksom frelst, døpt. Frelst, døpt. Altså det var liksom, fordi at det er superviktig. Det er ikke noe som liksom bare, det er ikke bare en sånn der,
et ritual liksom som vi skal, jo da, Jesus sa det jo at vi skulle døpe, så ok, da får vi heller gjøre det. Det er jo ikke det det handler om. Dåpen er noe mer enn det. Det er en begravelse av det gamle. Derfor er det viktig å gjøre det. Ok. Så, hvordan blir du frelst? Jo, du blir frelst gjennom tro av nåde. Det er ikke ved dine gjerninger. Men det handler om omvendelse, og det finnes en dåp i der som er superviktig. Så far, jeg bare priser ditt navn, Herre. Takk, Herre, for din frelse. Takk, Herre, for at du bare gikk hele veien. Du avvæpnet makten og myndighetene med korset. Du sto opp igjen, Herre, for du hadde gjort et fullkomment verk. Og jeg bare priser deg, Herre, for at vi får lov til å bli frelst. Og jeg bare takker deg, Herre, for at det er gratis. Det er ikke noe som vi trenger å prestere. Men så gjør du et verk i oss. Og så helliggjør du oss. Og så gjør du oss i stand til å leve livet med deg, Herre. Jeg bare priser ditt navn, Herre. Og jeg bare takker deg, Herre, for hver en som har sitt skal bare kjenne hvordan du bare legger inn tro. Legge inn styrke, styrke deres indre menneske, slik at de i Jesu navn kan stå seirende på enhver situasjon i Jesu navn. Bare uansett hva som kommer imot dem, så skal de få løfte troens skjold og stå seirende i Jesu Kristi navn. Bare pris deg for det. Amen. Amen. Så Gud velsigne dere. Håper dere har fått noe ut av det, og så neste gang så det går vi videre. Husker ikke hvem vi skal ha da, men da er det i hvert fall ikke meg, og ikke om forsoningsverket. Så da kan det være hva som helst. Gud velsigne deg, og så i morgen så er det mulig å komme her og få med deg den engelske bibelskolen. Da er det Tore Øglen som skal preke om himmelsk juss, og det er jo veldig interessant. Det er 7 hvis du vil ha det med deg. Så Gud velsigne deg, og så ses vi forhåpentligvis i helga. Fredag 7, lørdag 10-12 og 7:30 på kveld, og søndag 18. Amen.